President, først må jeg få berømme statsrådens forsøk på å være høy og mørk fra Stortingets talerstol. Det var en imponerende forestilling. Men der noen hold. Når statsråden påstår at alt Høyre ikke har skrevet i sin alternative landbruksmelding, mener vi ikke skal skje, så feiler han. Og hvis deres mange skulle ha holdt, når vi ikke har skrevet at det skal være jordbruk i hele landet, så mener vi at det ikke skal være det. Hvis deres mange skulle ha holdt, så hadde jeg, hvis jeg hadde vært leder av Norges Bondelag, stått på gelenderet i diplomatlosjen nå. For det jo akkurat det samme Senterpartiet gjør når de ikke vil skrive inn målene KrF har presentert for dem. De tre konkrete målene KrF har bedt om å få skrevet inn i meldingen, der sier Senterpartiet nei, de trenger ikke å stå der. Men det kan da ikke bety at når de ikke står der, så skal det ikke skje. Når man ikke skal skrive inn konkrete inntektstall, så skal ikke inntektsøkningen være sånn som man antyder. Når man ikke vil skrive inn konkrete produksjonsmål, så skal ikke økningen være sånn. Når man ikke vil skrive inn jordvern, så skal ikke jordvernet skje. Resonnementet til statsråden helt på jordet. Det ikke sånn at Høyre har sagt, eller har tenkt, eller i sin politikk vil utforme en politikk som gjør at vi ikke får jordbruk i hele landet. Men Høyre har sagt at det viktig at det jordbruket vi har rundt omkring skal være lønnsomt. Og lønnsomhet viktig, for at dette en næring som avhengig av å få unge mennesker inn i næringen. Det har vi snakket om tidligere i denne salen. Denne gangen ser det litt bedre ut. Sist vi diskuterte landbruk var det enda gråere og eldre og gamle folk som satt her. Når vi sier at markedsregulatoren bør være nøytral, så det mulig at vi vil se på den delen. Så må det være lov å stille seg noen spørsmål. Vi fornøyd med mangfoldet i norsk landbruk i dag? Og vi fornøyd med hvor mange som har lyst til å investere i norsk landbruk i dag? Kan det da være et godt spørsmål, om den store, tunge tyngda fra samvirket, kombinert med markedsregulatoren, gjør at investorer ikke synes dette attraktivt? Det i hvert fall et spørsmål det må være lov å stille, og det et spørsmål man kunne ha utredet. Så til slutt tror jeg at de voldsomme reaksjonene vi har fått fra Senterpartiet på at vi har engasjert oss i landbrukspolitikken, på at vi har kommet med en alternativ melding, det at de aller fleste i Senterpartiet genetiske monopolister, og det irriterer dem grenseløst at noen andre skal blande seg bort i en politikk som de mener de har hatt retten på de siste 30 år.